Kristian Skolmen. Her Linn Skåber. For hver gang jeg blir forlatt av en kjæreste, så kjøper jeg meg en ny kjole i trøst. Og nå begynner jeg på en ganske fin garderobe. Og større blir det må. Den her er jeg veldig fornøyd med. Ok, her er historien. Jeg møtte deg på puben kvart på fem. Du virka deppa, så du ble med meg hjem. Nå har du faktisk bodd hos meg i mange år. En dag så sa min søte nabo til meg. Hva sa hun da? At hun har faktisk hatt et forhold til deg. Det var ikke bra. Nå kan du flytte ut og dra så langt det går. Ja! Så ta ditt pikk og pakk som du har slengt her, takk. Ta dine smykker med, du sikkert stjal et sted. Ta med din tørkesnor og bilde av din mor. Flagget fra USA, du flytter ut i dag. Og den dokka, den kan du bare glemme. Den er ikke litt høl i tæra på. Da var det noe snettunger. Ok? Fint skal det være, ass. Når dere er konferansier og ingen vet hva du driver med på natta. Skam deg. Fint skona di.